Takk, president. Forslagsstillerne kommer med en betimelig sak, og 3 av forslagene vil også Høyre støtte. Saksordfører har for øvrig redegjort godt for saken. Sett fra Høyre så vil vi understreke viktigheten av at vi har et klart og et ryddig regelverk i offentlig forvaltning av parkeringsplasser. Og vi imøteser også på den måten bruk av prismekanismen når det gjelder offentlige parkeringsplasser. Konsekvensen av en mer effektiv prising vil også være en bedre bruk av parkeringsplassene. En mest mulig effektiv ressursbruk er en forutsetning for et høyt velferdsnivå, og at markedet for parkering bør til en viss grad være underlagt dette effektivitetskravet. Forslaget fra Fremskrittspartiet er et steg i denne retningen, og vi mener derfor at det er positivt at forslagsstillerne ønsker å få dette behandlet. Det er bra at bileiere gis et insentiv til å flytte bilen raskest mulig etter at parkeringstiden har gått ut, og det er også positivt med et sanksjonsnivå som står i forhold til parkeringsovertredelsen som har funnet sted. Fra Høyres side så vil vi understreke at forslagene krever klare og tydelige definisjoner for å kunne tas ut i praktisk bruk, og konsekvensen av noen av forslagene vil være en styrking også av rettighetene til enkeltmennesket. Vi vil også understreke at forflytningshemmedes parkeringsbehov bør tas spesielle hensyn til i en utforming av parkeringsreglene. Vi vil for øvrig ellers påpeke at vi er tilfreds med parkeringsklagenemndas sammensetning, men vil også komme til å følge nøye med på situasjonen i den private delen av parkeringsbransjen. Det er grunn til å understreke at felles parkeringsregler for offentlige og private aktører også må ta hensyn til vernet om den private eiendomsretten. Slik dagens regelverk for offentlig og privat parkeringsregulering praktiseres og er regulert, så er dette altså ikke godt nok, slik det har vært understreket tidligere. Så er det slik at Samferdselsdepartementet har over tid arbeidet for å få på plass forslag til endringer, og Høyre imøteser dette. Det er også viktig å gjøre reglene mer brukervennlige og samtidig ivareta konkurransehensyn mellom offentlige og private aktører. Dessuten er det heller ikke av veien å gi større klarhet i kommunenes ulike roller innen parkering. Fra Høyre så ser vi frem til at regjeringens forslag til lovendringer som er nødvendig for å gjennomføre nettopp et nytt og bedre regelverk for både offentlig og privat parkeringsvirksomhet kommer snarlig. I et slikt forslag så bør det også være opplagt at det gis bedre både kvalitet og brukervennlighet i alle deler av parkeringstjenestene som tilbys. Så er Høyre også enig med Fremskrittspartiet at sanksjonene ofte ikke står i et rimelig forhold til parkeringsovertredelsen. Og vi imøteser også at statsråden vurderer om det bør innføres et system hvor nettopp sanksjonene differensieres. Og i det forslaget som er fremlagt, så er det også skissert en mulig modell til løsning der kjøretøyet har stått lenge på parkeringsplass, og at dette kan differensieres. Men systemet må som sagt være oversiktlig, og det må være brukervennlig, og det må særlig være hensyntatt pasienter, pårørende, som må ha et bedre og et tydeligere regelverk enn det er i dag. Forslagene som Høyre står sammen med Fremskrittspartiet, de er tatt opp tidligere, og jeg imøtekommer da henstillingen å være kort i innledningene i dag.